sier. Nikolai, hvis du hører meg, kan du hoste. Så har du en sånn greie der, Atle, har du ikke? Hvor du snakker? Ja. Big girls don't cry. Walk like a man, talk like a man. Walk like a man, my son. Klips i utakt. No one is hurt, crawling on the earth. Walk like a man, my son. Så går vi vekk fra den bilen. Forkjøla, Atle. Er du forkjøla? Nei, til den der høye... Nei, jeg bare satt. Å, ja. Skal vi matche den litt sure stemmen hans? Men skal vi matche den litt sånn sure klangen til Atle? Sånn der, den forkjølelses... Ja, litt. Hvis alle synger litt surt, sånn som meg. Ja, ok. Nikolai, på sangen nå, så skal du synge høyere og høyere og høyere og høyere. Talk like a man, talk like a man. Høyere, høyere. Walk like a man, my son. Enda høyere. No one is worth crawling on the earth. Talk like a man, my son. Har vi spikere hvem som skal synge hva? Og så er det ulovsutterslutt. Ja. Men har vi liksom landet helt hvem som synger hva? Eller hva tenker du om senere? Er det mulighet for å liksom flytte rundt noen ting? Ja, da tenker du da liksom... Sånn. Nei, altså bare en av de mest kjente låtene da. Om vi kanskje burde bytte litt rundt på det. Atle har vel ikke hatt noen hit noen gang? Ja, men det er jo en som synger mer. Og per nå så er jo det Atle. Det er jo frekk, ja. Og ikke for å være frekk, men når hadde Atle en hit sist? Ja, men... Hvem er det som har toppet VG-lista siste året? Er det deg, eller er det meg? Jeg vet ikke. Det er litt stivt det smilet tatt i potensjonen. Er det hardt å melde? Er det det? Ja, men det er jo sant. Ja, det er bare fakta, Atle. Det som er egentlig sånn, når det er klipp nå, så går den veldig brutalt etterpå. Så da blir det... I'm just too good to be true. Sånn. Og så skal vi holde den så lenge. Det kommer ikke helt klart. Fortsatt du tar den, Nikolai. Men kanskje jeg kan ta den, da? Jeg tror kanskje jeg kan få det. Ja, hva skal du få? Var ikke det spot on, da? Boom! Nå, Atle Pettersen. Ukomfortabel. Hva faen er det så gavelt? Nå vil jeg at du skal foreslå et femte medlem i gjengen. Men jeg har et annet forslag. Hvis vi da skal gå tilbake til at vi er en gruppe, så synes jeg ikke vi skal være fire, men jeg synes vi skal være fem. Og det medlemmet, det skal være meg, Mats Hansen. Altså en som selger billetter. Mats Hansen, for eksempel. Han hadde solgt billetter sånn. Han hadde solgt billetter. Synes du det er rart? Ja, det er rart. Trengte du en femte mann? Ja!